kanske det. Det här hotellet är ett hotell på Gran Canaria med flest norska gäster. Tusentals norrmän åker ner och bor här på Costa del Consic varje år. Så man kan kanske säga att vårt lilla hotell är ett Norge i miniatyr. Ni norrmän slappnar av medan svenskarna tar hand om er. Jag skämtar bara. Torsdag 4. mars trer Lene Kongsvik Johansen igjen inn i rollen som blant annet Wenche, Kine og Alexander. Etter to år i det norske skolesystemet flytter den norske komikerdronningen i år karakterene sine til Costa del Kongsvik på Gran Canaria. Jeg var litt klar for det egentlig. Vi har jo gjort to sesonger. Så ja, vi tenkte ikke en runde til med det. Men vi hadde mange karakterer som ikke følte meg helt ferdig med. Og så var det sånn, hva skal vi gjøre? Hva skal vi finne på? Og så gikk vi mange runder med oss selv som vanlig, og så kom den ideen opp. Jeg var veldig skeptisk til å dra til syden, for jeg liker å være hjemme. Men jeg ble overtalt med masse hvitvin og gode argumenter. I den nye sesongen møter vi noen gamle kjente, men også tre nye karakterer i Rose, Ulrika og Birgitte. Likevel er Lene helt klar på hvilke av sine mange rollefigurer hun er mest glad i. Da har vi altså mot alle odds kommet oss til helskinnet gjennom 5 timer på turistklasse, og fått bekreftet det jeg alltid har antatt, nemlig at vanlige mennesker lukter utrolig vondt. Kina og Wenche. De er liksom grunnfjellet. Er det de to du er mest glad i altså? De er i hvert fall veldig, de er veldig sånn, de ligger veldig sånn rett bak her. Så jeg synes det er gøy, jeg synes det er lett å gjøre dem, eller behagelig, eller naturlig på en måte. Og dermed så blir det gøy også da. De er veldig fremme i meg på en måte. Så de er med denne gangen også. Og får bryne seg på nye utfordringer. Mm. Ja, hva er det de gjør der egentlig? Kine er utplassert, hun har praksis på reiselivlinjen. Så hun er i jobb. Og havner av forskjellige grunner mye på sånn miniland. Med barn og sånn. Og kanskje hun forelsker seg litt også. Så blir det litt sånn. Og så Wenche er jo da, altså hun, ikke sant, hun har vært helt sykemeldt veldig mye sånn sykehistorie. Og vi er jo i en tid med inkluderende arbeidsliv og litt sånn kreative innfallsvinkler til å få folk i arbeid. Så nå er det et sånt NAV-finansiert kurs i livsglede. Finn livsgleden som hun da skal være med på. At du kanskje rett og slett finner at hun er deprimert, så hun må finne gnisten. Da melder Manny Alexander Molteberg og resten av troppen seg til sydentjeneste. Ja da. Ok, soldater. I kveld så blir det kjøtt på kulla. Roastbiff på baguetten. Yes! Salami på brødskiven. Til sommeren bytter Lene ut Kongsvik-universet med Scenekanten på Latter i Oslo. Likevel kan du nesten love fansen en fjerde sesong. Du, det er litt sånn, det er så, eller, det, saken er at jeg skal gjøre show. Jeg skal gjøre sceneshow i august 2014 på Latter, så det er liksom det. Og det skal skrives, og så skal det spille. Så det, og så skal vi på en måte ta og bestemme oss for hva vi skal gjøre. Vi har noen ideer. Men det er veldig åpent da, så det er liksom, jeg koser meg litt med det at det er så åpent. Så kanskje det dukker opp en eller annen ny syk idé som jeg må overtales til. Vi får se, vi får se. Ja, da er det mor i farta. Here we go.